I denne videoen her skal vi se på hvordan vi løser logaritmeulikheter, det vil si ulikheter som inneholder logaritmen til en ukjent. For å kunne løse slike ulikheter, så skal vi benytte oss av en egenskap som funksjonen 10 opphøyd i x har. Det er en voksende funksjon. Så det vil si at hvis vi har to tall, a og b, der a er mindre enn b, altså b er større enn a, da vil 10 opphøyd i a også være mindre enn 10 opphøyd i b. Og det kan vi bruke når vi skal løse logaritmeligninger. La oss se på et eksempel. Her har vi 3lgx pluss 5 mindre enn lgx pluss 7. Og det vi kan legge merke til med en gang her, er at løsningsmengden vår må ha x større enn 0. For hvis x er 0 eller mindre, så er logaritmen til x ikke definert. Så vi vet at x er nødt til å være større enn 0, men det kan hende det også er flere krav på x. Og hvordan finner vi ut det? Jo, vi begynner ofte med å isolere lgx på den ene siden av ulikhetstegnet. Så la oss gjøre det her. Da får vi 3lgx, så flytter vi lgx over, så det blir minus lgx, er mindre enn 7, og så har vi flyttet 5 over, så det blir minus 5. Ok, 3lgx minus lgx, det er det samme som 2lgx, og det vil da være mindre enn 2, 7 minus 5 er 2. Så her kan vi dele på 2 på begge sider. Da trenger vi ikke å snu ulikhetstegnet, siden 2 er et positivt tall. Så da får vi at logaritmen til x er mindre enn 1. Og da kan vi benytte oss av at hvis a er mindre enn b, så er 10 opphøyd i a mindre enn 10 opphøyd i b. Så her har vi at lgx er mindre enn 1, det betyr at 10 opphøyd i lgx, det må være mindre enn 10 opphøyd i 1. Men 10 opphøyd i lgx, hvis vi husker definisjonen til logaritmen, logaritmen til x er det tallet vi må opphøye i 10 for å få x, det vil si at 10 opphøyd i lgx det er det samme som x. Så det som står her er at x er mindre enn 10 i første, som er det samme som 10. Men så må vi da huske på igjen at det vi sa i begynnelsen, x er også nødt til å være større enn 0, så vi skriver det på i løsningen vår her, at x er nødt til å være mindre enn 10, men den er også nødt til å være større enn 0. Så løsningen vår er altså at x er nødt til å være mellom 0 og 10, for at 3lgx pluss 5 skal være mindre enn lgx pluss 7. La oss se på et litt mer komplisert eksempel. Dette er en logaritmeulikhet som vi er nødt til å løse ved hjelp av fortegnslinja. For hvis vi ser på nevneren i denne brøken, lgx minus 2, så vil den være positiv for noen x-verdier, negativ for andre x-verdier, så vi kan ikke gange med den på begge sider, for da vet vi ikke om vi skal snu ulikhetstegnet eller ikke. Ok, så vi ønsker å løse den ved fortegnslinja, og da er det første vi må gjøre at vi må ha 0 på den ene siden. Ok, så vi begynner med å flytte over lgx minus 1. Her kan vi også skrive først at x er nødt til å være større enn 0, siden vi har lgx, og den kun er definert for positiv x. Så flytter vi over lgx minus 1, da får vi 2 over lgx minus 2 minus lgx minus 1 er mindre enn eller lik 0. La oss utvide slik at vi kan sette alt på felles brøkstrek. 2 over en lang brøkstrek her. Under brøkstreken står det lgx minus 2. Og oppe får vi da minus lgx minus 1 ganger lgx minus 2. Så vi har utvidet det bakre leddet. Vi har utvidet dette leddet, slik at vi kan sette felles brøkstrek på hele uttrykket. Så det er da fremdeles mindre enn eller lik 0. Ok, la oss regne ut hva denne nye telleren blir. 2
minus, ganger sammen de to parentesene, så får vi LG x i annen minus LG x minus 2 LG x pluss 2. Og under brøkstreken har vi fremdeles LGX minus 2, mindre enn eller lik 0. Så vi løser opp parentesen og trekker sammen, så får vi minus LGX i annen toeren går mot toeren, så da står vi igjen med pluss 3 LGX. Og under har vi da LGX minus 2. Ok, da er vi nesten klare for å tegne fortegnslinje, men vi må først faktorisere telleren her, så vi setter minus LGX utenfor en parentes. Og inni parentesen får vi da LGX minus 3. Over LGX minus 2. Mindre enn eller lik 0. Ok, da er vi klare til å tegne fortegnslinja for dette uttrykket. Og da trenger vi nullpunktene. Og de kan vi jo regne ut ved å sette hver enkelt faktor lik 0 og løse den ligningen, men vi ser ganske lett her at LGX det er lik 0 når x er lik 1. LGX minus 3 det er lik 0 når x er lik 1000, siden logaritmen til 1000 er 3. LGX minus 2 det blir 0 når x er lik 100, siden logaritmen til 100 er 2. Ok, da skal vi tegne fortegnslinjer. Begynner med å tegne opp en linje for x, og så lar vi den begynne på 0. For vi har nevnt tidligere at det er kun verdier for x som er større enn 0, som dette uttrykket er definert for. Så de som er mindre enn 0, de trenger vi ikke ta med her, for de er ikke interessante. Og de tre nullpunktene vi fant i stad, det var 1 og 100. Og 1000. Vi ser at avstanden mellom de her nå, den stemmer ikke i forhold til, det er jo like langt fra 1 til 100 som fra 100 til 1000 for eksempel, men det har ikke noe å si. Det eneste som er viktig er at de kommer i riktig rekkefølge. Ok, så vi skal først tegne fortegnslinje for minus LGX. LGX er en voksende funksjon, men når vi setter minus foran, så blir det da en synkende funksjon. Så vi har et nullpunkt når x er lik 1, og så vil den være positiv fra 0 til 1, og negativ fra 1 og oppover. Neste faktor er LGX minus 3. LGX er en voksende funksjon, så der får vi 0 for x lik 1000, negativ for x mellom 0 og 1000, og positiv for x større enn 1000. Og telleren vår, LGX minus 2, den vil være 0 når x er 100, negativ når x er mellom 0 og 100, og positiv når x er større enn 100. Så hva blir fortegnslinja for hele dette uttrykket vi har her? Jo,
Når telleren er 0, så vil hele uttrykket være 0, så vi får et nullpunkt for x lik 1, og vi får et nullpunkt for x lik 1000. Når nevneren er 0, så er uttrykket udefinert, så vi har udefinert når x lik 100. Mellom 0 og 1 så har vi positiv ganger negativ, som blir negativ delt på negativ, det blir positiv. Mellom 1 og 100, negativ ganger negativ er positiv delt på negativ, blir negativ. Mellom 100 og 1000, negativ ganger negativ er positiv delt på positiv, det blir positiv. Og fra 1000 oppover så har vi negativ ganger positiv som er negativ delt på positiv, det blir negativ. Så svaret på ulikheten, den opprinnelige ulikheten var 2 over LGX minus 2. Er mindre enn eller lik LGX minus 1. Når? Vel, på denne siden så regner vi oss ut til at det var det samme som å spørre hvor tid dette uttrykket var mindre enn eller lik 0. Og det får vi svar på ved å se på denne fortegnslinja. Mindre enn eller lik 0, det er det samme som 0 eller negativ, så vi ser at uttrykket vårt er 0 eller negativt når x er større enn eller lik 1, og samtidig mindre enn 100, altså fra og med 1 til 100, eller når x er større enn eller lik 1000. Så det er løsningen på denne ulikheten.